Svein Erik, hva betyr Vålerenga for deg? Det er som en mors kjærlighet til et barn. Du blir skuffa og tråkka på, skuffa og lei deg. Du blir glad. Du følger dem overalt hele tida uansett. Du klarer deg ikke uten barnet ditt. Du elsker det. Espen, kjenner du på samme måte? Mm. Jeg legger opp livet mitt etter Vålerenga. Jeg merker det sjøl når jeg kommer på jobben etter et tap. Så ingen som snakker til meg før lunsj. De veit jeg er sur og tverr. Svein Erik, når Vålerenga skal rekruttere spillere, kjøpe spillere, vil du heller se at de henter noen fra utlandet, eller vil du se heller rekruttering fra egen region, eller gjerne fra Norge? Helst egen region, så Norge. Og så, altså, hvis du skal hente spillere fra utlandet, så skal de inn og heve laget. Og skal de være bedre enn de andre. Altså, hvis du finner en like god spiller i Norge, så syns jeg du heller skal velge han. Eller satse på kanskje noen ganger. La disse unggutta få lov. Men det er ikke noe problem for dere at dere henter en konkurrent fra gjerne Strømsgodset? Vi er helst enten fra Oslo øst, men hvis vi må velge å hente noen, så er det greit, det. Men altså, det, sånn er jo fotballen. Altså, alle er leiesoldater bortsett fra oss. Altså, spillere, trenere, ledere, de kommer og går. Det er vi som er der hele veien. Men jeg lurer litt på når dere sier det, at det er dere som tross alt blir igjen i klubben. Og det er dere som ofte er klubben. Dere kommer på tribunen uansett. Men blir dere hørt av klubben? Blir dere lytta til? Vi burde blitt hørt mye mer enn det vi gjør. Men altså, det er generelt supportere og kanskje inn mer mot forbundet. At de begynner å forstå kanskje at vi er ikke en gjeng med kjeltringer som reiser rundt og har lyst til å herpe og ødelegge stadioner og lage faenskap. Vi har lyst til å lage trøkk og liv på alle arenaer vi er på. Og da bør det tilrettelegges for at vi får til det. At hver kamp er en fest for alle. Uansett om det er en av oss eller om du er en sneip på fire som for første gang skal se en fotballkamp og oppleve det trøkk og livet. Eller om det er en med sixpence. Men blir dere hørt av egen klubb i forhold til det som går på drift? Og ønsker dere å bli hørt på sport også? Så det er jo det dere er mest opptatt av. Det er jo det som skjer med selve A-laget, kanskje først og fremst. Vi er 12. mann. Vi skal lage liv på tribunen. Altså, så for dem som kan økonomi ta seg av det og det sportslige, altså det står vel 10.000 forskjellige trenere på en tribune i løpet av en kamp, så jeg tror ikke vi skal tas på råd der. Da hadde dere spilt mye raringer på laget. Avstemninger på hvem du skal kjøpe og sånn. Jeg tror ikke det. Espen, hva syns du egentlig om media? Både skrivende og TV? Det er mye tullinger som påstår at jeg har veldig peiling. Jeg er ikke veldig enig i det. Nå skal jeg være hyggelig og ikke dra fram navnet her. Og det handler litt også om å ikke skremme folk vekk fra kamp. For det er enkelte journalister som skriver om dette som om det er farlig. Altså, det blir ikke Sverige her. Altså, det er andre ting. Vi jobber mye mer profesjonelt med det her, syns jeg.